Hjertelig velkommen til den siste flyturen, folkens, som dere ser av titlen på videoen. Dette en beslutning som jeg har tenkt litt på, og egentlig finne ut at jeg håper å si nok nok. Jeg har vel postet rundt en, hva skal jeg si, 250-ish videoer. Innenfor veldig mye egentlig. Alt fra tutorialer til artige flyturer og så videre. Så nå tenkte jeg at nå nok nok. Det litt synd egentlig, men også litt nødvendig, for å si det sånn. Grunnen til det det at jeg har mest lyst til å bare fokusere på det også, hva skal jeg si, bare ta seg en flytur når en ønsker det, og ikke ha en sånn ting som sier at åh, nei, nå er det lenge siden jeg har postet en flyfilm, alt jeg på å si, og så videre. Jeg går med en del tid til akkurat det grønne her, og håper å si det er en tid jeg har lyst til å bruke på ting som gøy i stedet, og så videre. Så siden en av de første flyturene jeg hadde, men jeg husker var fra Oslo til Molde, så tenkte jeg at i dag skal vi fly en siste flytur. Og da opp til Molde. Håper å si, det jo litt vemodig, fordi at det har jo vært en ting som jeg har gjort nå litt av stund. Og det jo fortsatt en del som abonnerer på YouTube-kanalen. Så det setter jeg veldig stor pris på, at det var såpass mange som hadde trykka på like-knappen eller subscribe-knappen og så videre. Jeg kommer nok kun til å bare ta det pent og pyntelig framover. Stort sett holde meg på Discord og ta noe, holdt jeg på å si, gruppefløyter der etter hvert. Mest sikkert da flyturer alene, tenker jeg, litt overalt, når det måtte passe seg, og så videre. Så dette her blir aller siste tur, i hvert fall fra min side. Nå vet du aldri hva fremtiden bringer, men det i hvert fall det ståstedet jeg tenker jeg kommer til å lande på. Så vi skal ta som sagt denne lille flyturen, og vi på Vatsim allerede, så vi kan egentlig bare begynne med å få på noe strøm på flyet. Battery 1, battery 2, ground power, og egentlig greit der. Der kommer lyden også. Kanskje jeg skal skru opp lyden litt. Han ganske høy egentlig, sånn da. Jeg tror vi lar den bare stå der enn så lenge, altså. Sånn. Blir jo en litt sånn, ja, forhåpentligvis grei tur opp til Molde. Vi planlegger ILS 07, eller mest sannsynlig hvis vi får, hvis det pent der oppe, der, kanskje vi tar en siste sånn visual approach da inntil 07 der. Så enn så lenge tar en test på APU-en. Få på noe IRS-er her. Sånn. Ground control. Strobe. Nav lights, non-smoking, emergency exit light, skru ned overhead lyset der, pack flow til normal, alt ser relativt greit ut der. Skal vi se, QNH Gardermoen 1026. Sånn, ut, constraints på,
Regner med det 7000 der. Constraints på. 1026 der. Alt ser vel for så vidt greit ut. Ned her. Above. On. 2000. VX. Setter bare den opp for sin skyld. Den. Og på. Alt ser for så vidt greit ut. Weight and balance resettet der. Pushback og alt mulig sånn. Dører står oppe der. Så egentlig veldig greit. Vi en A320 Neo fra Toliss. Det jo det flyet jeg bruker stort sett. Står her på gate. Skal vi se hva det står her da. Gate 18. Og det blir vel da en standard taxi ut golf, tenker jeg, altså ned i november. Det er andre fly her, Norwegian der borte. NOS 7 Charlie. Var det? Så, det vi skal gjøre her, vi kan ta og kikke litt ranne på ruta våres her i dag. Skal vi se om vi får opp den da. Det har vi der. Ruta våres tar oss da ut ifra Gardermoen. Det en standard Evtok 5 Alpha Departure. Jeg tror aller fleste som ser på disse her filmene her kjenner til den ruta. Den ikke så veldig spennende der rett ut. Passer på at det 2.30 her i turn. Og så tar den oss opp via her til Evtog. Det var litt sånn kjedelig kart her, synes jeg. Det var noen byer der i hvert fall. Synes kartet var så veldig kjedelig. High IFR, ja. Ok, VFR da. Sånn, tenker jeg. Ser litt greit ut. Videre oppover der, og så kommer den inn via V-pull, og så VAV opp, og så det rett inn på ILS-en der. Kanskje vi tar oss en sånn liten sånn... se hvordan fjellet her. Skal vi se. ILS 07. Det litt høye fjell her. Minimum jo da 7200 hele sektoren, så jeg litt usikker på om vi kan ta en visual der. Skal vi se. Litt høye fjell her. Sånn sett. Men det ser vel egentlig ganske greit ut inn der, altså. Vi får se når vi kommer litt lenger opp der. Evtok der. Standard Evtok 7000, ja. Og 2.30 i turn der, og så det straka veien rett opp der. Så... ikke noe sånn veldig hokus pokus i forhold til den. Vi skal kjøre på med litt kameradag på FM eller MCDU-en. Hvor godt dere ser den har jeg ingen aning om. Men det i hvert fall kanskje litt annet der, holdt jeg på å si. Skal vi se, chart altså da, skal vi se, der. Det Gardermoen til Molde. Avgang 16.15, Zulu, som en halvtime sier cirka. Ja, vet ikke om vi rekker den, men shit av. Sånne ting skal vi begynne med her. Her ser jeg ikke om dere ser denne her, men i hvert fall init. Init request bruker vi i dag. Gjør det kjapt enkelt, slipper man å taste inn alt sammen.
Jeg vet det sikkert det kjedelig nok fra før. La denne her jobbe. Perf data uplink da complete. Tropo 3349. 3349. Taster inn den der. Temperaturen på Gardermoen 9. Og cruise altitude minus 51 der. Sånn. 340. Normalt sett så vil ikke den stå populært, fordi at flight level, å sette inn flight level her, den sinker ned som regel hele systemet for hver ting du skal trykke på og gjøre sånne ting, så vil den oppdatere seg, og det tar litt tid. Win kan vi laste ned, win request der oppe, win data uplink, sjekker at alle der, sjekker at cruisevinden der, og sjekker at descentvinden der. Alt ser veldig, veldig greit ut. Kostindeks 36, den kan vi skrive ned. Og alt ser greit ut her. Init B. Jeg veldig kort vei ned til 01. Ikke noe trafikk, så 01 left. 100 kilo max. Block fuel 4,8. Det stemmer med det som står her, 4,8. Landing weight 62,4 og takeoff weight 64,1. Zero fuel weight da 59,5 og det står jo der. Gir oss da en zero fuel weight CG på 29,2 i dag. Flight plan, Gardermoen, departure, 01 left, og F-tok 5 alfa, som vi alle kjenner. Temporary insert der, Molde, arrival, og ILS 07X, og så det vel V-pull 3 Lima, som vi skal ha inn der, og via VAVOP. Temporary insert. Det litt sånn forskjell på Honeywell og Thales. Toliss er jo, altså hele FMC'en her er jo mynta på Thales, og det rett og slett fordi at utvikleren jo da Thales System Engineer, så han har jo jobbet med å utvikle den ekte Thalesen, eller i hvert fall jobbet på den der. Men dersom noen har en Honeywell-manual, kan man si, til den her, så si gjerne fra, fordi at da kan vi også få den versjonen å velge mellom. Da slipper du sånne ting sånn som pulle select heading for å gjøre endringer, revisional endringer og så videre. Det er litt sånn forskjell. Det er veldig mye mer sytløst med Honeywell enn Thales. Så, på mange måter. MCDU, ATSU, AOC, VX, Molde, der, METAR. Vi får ut en METAR-rapport der. Received. Gardermoen, der. Og printer vi ut den. Sånn, tilbake igjen på den. Og så kan vi ta og legge inn en fiksring på ENML 07. Legger den inn på 5 nautiske mil der. Egentlig veldig greit. Og så kan vi også legge inn en, tilfelle vi skal ha en visual der, så kan vi legge inn en, skal vi se, en ML 07 og inbound heading vel 068, så reciprocal det blir 248 som vi har der distance 215, så vi får ikke endret på distansen på den, men helt greit, så alt der, GPS primary mottatt og sjekket, skal vi se. Eneste vi skal gjøre, vi skal gå opp og velge Molde der,
departure og 07 ut igjen der. Ikke noe SID insert. Da har vi også den der. Skal vi se, Gardermoen. ILS-en lagt inn, så den grei. Progress. Flight level 340. Optimal 370. Jeg valgte en litt lavere, fordi at da får vi også litt tid til på cruise og så videre. Så ENML 07 gir oss en distanse på 188 nautiske mil. Skal vel gå ganske greit. Perf. Gardermoen 01 left, så det jo da 656 altitude. Plusser på i prosedyrene som jeg følger, 800, så det skal bli da 1460. Ikke noe end-up ut fra 01 left, så 1460, 1460, og 1460 der på engine out acceleration. Thrust reduction 1460, acceleration 1460, engine out 1460. Vi skal ha flap 1 i dag. Uplink data. Sånn, vinden på Gardermoen 20 grader 7 knop. Forholdsvis tørt, ser det ut til. Jeg så leste noe om at det var noe towering cumulus på 4500 der, så muligens litt anti-haus på veien ut. Sånn. Alt ser greit ut der. Flap 1. QNH-en riktig. Takeoff. Request. Takeoff data, uplink. Receive data. Alt ser greit ut. Vi skal ha flex. 73. Insert uplink. Insert. Ok. Det var performance. Fuel. 1,7 har vi når vi kommer tilbake igjen til Gardermoen, dersom vi må returnere. Egentlig greit. Final 1, så alt ser tålig greit ut der. Secondary en kopi av Active. Vi skal gå inn og legge inn Gardermoen en gang til her. Gardermoen, sånn. Og så kan vi da velge Arrival her, 01 left, No Star via Valpe Transition. Tilfø vi må gå rundt, så har vi i hvert fall den liggende inne. Ok, supert. Vent litt med dataen. Flapper den der. Det vi kan gjøre er at vi kan pushe oss gjennom her og sjekke ruta våres. Tar oss ut ifra Gardermoen her, 2.30 i den. Det kan vi også gå inn og sette, om vi skal gjøre det. Trykke mellom her, V-pull, Evled, og så videre inn til en standard ILS der. Og her også den som jeg la til, tilfelle vi skal eventuelt ta en visual. Vi får se. Performance, skal vi se, next page, 2.30 som jeg sa, legger vi inn der på... Der, aircraft mode blir da selected. Speeden vår er 230. Selected, skal vi se. Next, cruise, ikke noe der. Descent, ikke noe der. Ser greit ut. Approach. Vi legger jo Molde inn med en gang. 1030. Slipper vi å gjøre så veldig mye oppe på der. Temperatur Molde 6 grader. Fortsatt vinter, etter det jeg kan bedømme i hvert fall. Rapporterer few clouds, 3500 feet. Visibility ganske bra. Så 30 at 6. Ups, kom det en for mye der. Sånn. 1030 skal gi en transition flight level på 80. Og så var det da den berømte, holdt jeg på å si...
Der som blir da, skal vi se, ILS-en der. Mr. Broach, climb straight to 85, blah, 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 to join holding at 4000 if reaching 2006, before, attend to M. Så den grei. 4 grader, minimum approach grad der. Det må vi klare. Det helt greit. Skal vi se. Skjønner du det? Så den skal vi klare. Så da bruker vi 445 på den. Egentlig veldig greit der. Skifte mellom den også. Skal vi se, da var den for så vidt grei. 445 inn på baron der. Full flaps helt greit. F-speed 146. Det den speeden vi skal ha på visual. Så den eventuelt da, hvis vi skal ha den. Så 4000 her kan vi også legge inn på Mr. Approachen. Supert, da har vi altså lagt inn den. Skal vi se, setter vi da den til perf. Og så kan vi da sette den tilbake til der. 020 der. Alt ser greit ut. Overhead test. Der. Sånn. 94 passasjerer. Greit. Recent current. Da. 153 kommer opp nå. Endrer den hver gang? Nei, øker det. 153 passasjerer. 29 der. Landing 62,9. Ok. Så take off performance. Reset der. Hva det vi sa vinden på Gardermoen var 20 at 7. Den grei. Temperaturen 8. Jeg tror han blander litt sånn X-Plan vær eller noe sånt, ja. Q&H, 1026. Dry, NTS, off, enn så lenge. Der, config 1F, compute. V1 minimum 1250 meter. V1 max 2400, så vi har gått med marginer etter der. Der. Green dot 212. Ok, supert. Yes. Klokka 4. Vi kan nå starte APU'en. Seatbelt sign on. Alt ser greit ut. Passenger nå med å start. Der den starta. Det jeg skal gjøre å spørre om klarering. Og frekvensen her. Jeg får ikke opp det. Jeg får ikke vist X-Pilot på den tingen her. Men jeg ser også det at det ikke noe ATC pålogget nå. Det var det når jeg logget på. Så enn så lenge så får vi bare klare oss på Unicom-frekvensen. Altså. Ok. Den grei. Oi, skal vi se. Bare tar vi den. Tar vi bare en kjapp overblikk her. Skal vi se. Test der. Sjekke alle lyset greit. Oi, sorry. Sånn. Alt ser greit ut. Kan ta en cargo smoke test også. Så har vi gjort det også. Just fra... Siden er siste flighten våres. Oi, det litt sånn skifting mellom der. Oksygen, ja, skal ikke ha på meg maska, men greit nok.
Circuit breakere greit. Sjekke den, sjekke den. Sjekke tau, alt mulig. Security check, alt ser greit ut. Sjekke døra utrolig viktig. Det faktisk en del av security checken. Alt mulig sånn ser greit ut. Hva ligger flamesen på nå? 40? Det et eller annet... Nå kjører jeg siste versjon av X-Plane også, som i hvert fall ut til som beta. 12.05 release-kandidat 1 det vi kjører I dag. Så forhåpentligvis så skal vi komme oss helskinnet opp uten at det for mye der. Den reset. Greit. Resetter den. Opp, opp, opp. Alt ser greit ut. Alt ser egentlig veldig greit ut. Sånn sett. APU available. Vi har sikkert gått et minutt der, så APU bleed. Og så kan vi starte timeren her oppe. Venter vi et minutt på packsen. Et eller annet feil med bryter og der. Sånn skal det være I hvert fall. Ok, pokey. Venter bare på den. Skal vi se. Gardermoen. 010-11, ja. Ok. Few clouds. 4000 fot. Tower and cumulus der. Ok. Broken 8000. Så vi har skyer hele veien opp. Men vi får forhåpentligvis en fin approach. Inntil Molde. Kanskje vi ser stadion og seile også. Det I hvert fall rett I vinkelen. Skal vi se. Ja. Nei, her kan vi for så vidt stoppe og ta her. Der et minutt gått. Pax 1 on. Får vi litt luft inn I passasjerer der. Ok, alt ser greit ut. Okroki, checklist. Craft acceptance da komp... Ja, ikke helt undo. Skal vi se, vi skal gå hit igjen. Skal vi se engine der. Den får vi ikke, men det vi kan gjøre, vi kan jukse litt. Skal egentlig gjøre, så I stedet for å gjøre det, så kan vi sette ground power on der. Sånn. Og så kan vi lese 17,5. Greit. 17,5, den ok. Godkjent. Sånn. Da har vi I hvert fall lest av den. Og hydraulics 0, så den greit. Det skal være sånn når den står der. Fuel. 1740 balanced 4,8. Så den også greit. Recall. Normal. Kan holde den inne I 3 sekunder. Får vi heller ikke noe meldinger der. CP-sign, alt ser greit ut. Ok, flott. Nydelig. Vi på APU. Vi kan nå skru av external power. Og husk å ta bryteren min I tillegg. Så jeg har den klar. External power av... Der, chocks av, arm, door, og cross-check and report. Yes! Du-du! Ok, folkens, da vi klare for å pushe. Bare sjekke at det ikke noe til å se på. Gardermoen Traffic, Scandinavian 812, pushing shortly, stand 1-8, straight push. Ok, da får vi... Ground to cockpit, please show me where you want to go. Får vi se, der den, så... Ja, vi kan ta... Vi gjør en liten konservativ I dag, sånn. Ground to cockpit, tow is driving up. Supert. Ok, aircraft systems complete, fuel quantity 4.8. Simple sign on, Adelsen av, og Baro QNH both.
1026, 1026, og 1026. Check 3 times. Before start. Et eller annet som driver og lygger. Ser som jeg 40. X-Plane-versjon 1206, altså den versjonen som kommer etter at 1205 nå blir released og approved. Den vil altså okay. da vil altså da fokusere kun på skyer og skyer performance. Og forhåpentligvis så klarer man å fikse den der directional buggen. Det vil si det at i en retning så det ekstremt dårlig. Jeg vet ikke om vi ser det her utifra. Da skal vi sette på den. Det sånn, i en retning så det ekstremt dårlig, mens i en annen retning så det veldig bra. Ja, og ser ikke her. Kan sjekke i, kanskje i lufta, hvis jeg husker det. Her løfter den opp. Connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Da vi klare der. Before start checklist. Parking brake on. Vi skal sette beacon på. Da går den vekk. Tenk om at det confirmed. Ja. Windows closed. Det jo den røde pinnen der som på begge vinduer. Peds i flight mode. Det jo denne her. Doors closed and arm og beacon on after start. Det blir da neste. Ok. Skal vi se. Da vi kommet såpass langt, ja. Så starter timeren der. Den til expander. Og brakes released. Starting pushback and you may start engines. Thank you. Den här kommer fjärna. Pusher där, inte nå på den sidan och inte nå fly på den sidan. Okej, okay, supert. Engine mode selector normal. Engine starter switch on. Och så är detta Neo så det tar ju sin tid. Det rart å tenke på at dette her blir det siste filmen jeg lager, altså. Det litt vemodig. Nå det jo ofte sånn at man, ingen som vet hva fremtiden bringer, men jeg har 250 filmer, og hva skal jeg si? Når du har laget ja, x antall filmer om samme topic, så vil det alltid komme folk som sier at «Å, kan du ikke lage en film om det og det og det? Jeg trenger jo lære det og det». Og så sier jeg, men jeg har jo sikkert 4 filmer om samme evne. Skal vi se. Parking brake is set. Disconnecting tow. Thank you. Og så, ja, så blir det veldig mye sånn her, og det blir veldig slitsomt i lengden. Da. Og nå tenker jeg at vi skal bare ha det moro fremover. Og så, bonus, jeg slipper jo å installere Microsoft Flight Simulator. Skulle jeg fått 1000 følgere. Heldigvis er jeg godt stykke frem til det, men ja, nå blir det i hvert fall ikke det helt tatt. Disconnect. Og så skal vi da vente på at han diskonnekter der. Den available. Engine 2. Oi. Start. Kom bort til knappen i. Jeg ser som det gikk veldig, veldig greit. Litt kjapt der. So is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time and have a safe flight. Thank you. See you on the side with the pin. Jeg antar den siden nå. Right hand side. Nå får jeg se det som pleier å være sånn bøgg på den der i X-Plane 12. Skal se om han driver og steiler litt her nå. Og så ser du
det är sånt lite lag över där. Okej, okay, den är grej. Vinkar han, ger han fingrarna tommeln upp. Du ser liksom det är lite sån lag över däcket här. Och det är den weathermappen som ligger där alltså där borde man fått den lite längre ut allt det på sig. Så en av fördelarna med Neo är att du har ganska god tid på dig till startupen här. Lite kedligt när du har dålig tid. Jag kan alltid starta bara en motor och så täcka ut med den också. Spara mig lite drivstoff. Okidoki, honey pony, ska vi se. Available där. Helt nydelig. Då är begge två starta. APU bleed off. APU master off. Speed brake. Ah. Gardermoen traffic Scandinavian 7496 twins inbound. Flap 1. On the RS runway 01 right. Engine mode selected. Til normal. Och så 29,6-ish där. Ska vi se hur långt unna var jag på 04 upp. Så ja. Den är grej. VX på. Allt ser grejt ut där. Den är OK. After start NTIs not required. ECM status är check. Pitch trim är set 29,6 så det kan. 292 var det var. 292 red trim neutral. Okej, okej. Gardermoen trafik, Scandinavian 812 taxing, Golf, November 2 holding 01 left. Flott. Okej. Okay. Allt ser rätt ut. Brakes released. Spoilers är där. Okej. Okay. Var det någon här borta förresten? Var ingen här? Den är 7496. Please confirm landing runway. Yeah. 01 right. Thank you very much. Then Nordic came on a flank. Departing 7 left. Leave the one after departure. Okej, okay, så en Nordic som ska ta nu. Det ser ikke ut som det noen på golf heller, så la taxi bare der. Hohoho! Tenk at jeg skal få uvær. Neida, det ikke uvær, men tenk at jeg skal få overskya. Også på siste flighten. Jeg mener, husker det veldig lenge siden da. Jeg har holdt på med dette her nå på den YouTube-kanalen nå I flere år, holdt jeg på å si. Så ting stort sett, kanskje vi ser take-offen til Nordic. Det var kanskje på 01 left, right han tok. Nei, der kommer Nordic. Hvem dette her da, tror jeg? NOS 1 Alpha Mike. Følg med hvor jeg kjører den her. Ok. Come on! Det litt sånn her skimmer rundt flyet, synes jeg. I retning av enkelte ting. 11 jo en sånn fin, rolig fart. Ok. Clear on right, clear on left. 13, ja vi takler den. Egentlig 10 knop I en 90 grader return. Dette gikk for så vidt greit. Yes, yes. Full left, flight controls, full right. Neutral, full down, full up, neutral, og her kommer rødder, full left, full right, neutral.
Yes, autobrack, max, takeoff config, check. Yes, yes. Skal vi klare dette her da? Jeg prøver først å komme meg riktig inn på her, så jeg får følt den. Sånn. Skal vi klare dette her da? Ok, flap controls are checked. Flap setting er config 1. FMA er climb now. 7000 feet blue, 1 F3, 2. Checked. Radar prediction warning er on, takeoff nå, blue, og IFP er connectet. Så, so, checklist complete. Litt vanskelig når du har, se her, nå den nede på 38. Veldig, veldig snodig grønne der, altså. Jeg skrur den her. Så det veldig, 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 veldig snodig akkurat dette med frames next plan. Det en ting jeg ikke skjønner, for det bra noen plasser, så det dårlig andre plasser. Så. Og det ville jo vært naturlig hvis du hadde hatt veldig mye autogen I ett område. For autogen tar en del av performance. Men dessverre det ikke det heller. Okay, performance, we have configures for 01 left full length. Vi har også figures for alpha 2. Men denne gangen så tar vi altså da full bane. Emergency er standard prosedyre. 1500 fot, turn left, tilbake igjen til VVOD. Klatrer til 3000 fot der. Departure en EVTOG 5 Alpha, EVTOG 5 Alpha I boksen, og stop altitude 7000 feet. Den grei. Gardermoen traffic, Scandinavian 7496 is clear, runway 01 right on Bravo 6, taxiing to gate 14 via Tango Papa. Okay, kom. And November Kilo. Gardermoen traffic, Scandinavian 812, lining up 01 left for departure. Okay, så strobes on. Virker som den der 1205R1 veldig sluggish, altså. Her performance 40 frames, okay. Okidoki, 19 right, greit, line up, cabin secure, take off runway, 19 left, TKS, Tara, packs 1 og 2 av, jeg skal ta av 1, 2 av, og disse der hører ikke med, ok, der tilhører en feil checklist, ok. Bare liner opp her, ja. Jeg har sjekklisten I hard format der, altså. Packs 1 og 2 off, ja. Jeg satte den til Tara, så den grei. Gardermoen Traffic, Scandinavian 812, departing 01 left on the F-Dog 5 Alpha. Sånn. Starte timeren. Have a good flight, sir. Thank you. Manflex, SRS, runway. Knots. V1 rotate. Positive rake, gear up. AP1. Og vi husker at vi har denne I turnet på 2.30. Lever
climb, thrust climb, open climb, PAX 1 on. Start the timer. Left via Kilo, November. Then we put Alpha 2, Major 1 left. 10 sekunder her da. Her der, PAX 2 on. PAX 1 of 2 on. Her kommer S-speed. Så kommer litt sånn skyer her også. Og speed check, flap 1. Setter på litt anti-ice. Og ground spoiler disarmed. 230 ikke noe lenger der da. Skru av lysa. Release cabin crew. Vi klatrer videre til 340, 34.000 fot. Og standard set passing 5500 feet. Now. Ja, kan vi sette på legs her igjen også, så vi ser litt av den tingen der. Jeg regner med dere ser det fortsatt. Det gjør du, men det står opp et eller annet ved siden av der også. Det ser ut som den oppe ennå. Ok. Nei, ok. Det var bare jeg som måtte bytte opp vinduet der. Jeg lar den bare stå opp egentlig. Jeg synes den, det var for så vidt greit. Ja, egentlig så burde den kanskje ha stått på... Får jeg opp X-pilot? Funker den ennå? Nei, den funker ikke helt tatt. Ok. Ti tusen fot. Der. Perf. Kostindeks 0. Der. Og så airport. Airport. Release cabin. Klatrer ut nå mellom et flight level 115 der. Sakte mot sikkert ender vi. 1168 landing up and take off my 01 left from Alpha 2. Alpha 2. Tusen, var det ikke det det var, denne værmeldingen sa? Few Tower & Cumulus 4005. Broken 6500 fot, ja, det er da du skulle begynt å løse opp da. Dette X-plane-været er jo ekstremt morsomt, vil jeg si. Litt usikker på hva den, håper å si, hva den melder den X-plane da. Gardermoen. Overcast. Scattered. Nei, det jo helt på jorda den her der, da. Jeg vet ikke hvor høyt det skal være. Da fanker han hva det her for noe, egentlig. Det jo sånn. Gjennom toka plutselig.
Okay. Så engine anti-ice off. Hva er det for noe? Ice detected. Okay, må skru på isen litt til da. Skal jo ikke være riktig det da. Men se her, det må ikke alt dette med skyene og sånn som du ser her, det de tingene som skal bli fiksa i 1206. Det ser jeg frem til. Vi lar bare den stå enn så lenge. Skal ikke være noen skyer her. Skru dem av igjen og se. Kan være noe bøgg der. Temperaturen minus 31. Vi nærmer oss minus 40 satt, så da skal det ikke være noe NTS allikevel. Vi får se hva som skjer. Nå er de skyene, synes jeg, i X-Plane er helt lattelig. Jeg vet ikke hva jeg skal si om dem, altså det ser ut som noen som har vært på fylla når de kodet dette grann her. Og det kan faktisk være verdt. Neida, så... Nei, det er ikke så veldig bra da. Artig er jo det at hvis du setter manuell vær, så er det ikke sånn. Oi, oi, oi. Blir jeg tørr i halsen av å prate? Oi! Snudde meg vekk et lite sekund, og... Ja da! Skal vi se, hva flamesen er her da? 52... Ja, her, nå kan jeg vise dere det grønne. 52. Og så vrir jeg meg dit. 20. Så veldig snodig. Det er en bug som er kjent. Directional bug heter den. Det som er... Problemet med det greiene her, det er, se nå, dette er ned på 20-tallet med en gang du svinger. Det er akkurat som man må laste inn for hver eneste gang, med mindre du ser rett frem. Så er det en ny vinkel, last inn. Så akkurat dette greiene der er veldig, veldig snodig, spør du meg. Og problemet med det, det er rett og slett det at... hvis du er på Vatsim, og du er, det tar for lang tid før han oppdaterer seg, så blir du disconnectet på grunn av lav hastighet på der, det er liksom framesen er der. Så det burde vært en sånn, på Vatsim så burde det vært en sånn, og jeg skjønner hvorfor de har det, jeg vet hvorfor de har det, men det burde vært en sånn buffer på, jeg vet ikke, kanskje et par minutter eller noe sånt. Et minutt for eksempel hadde kanskje holdt. Men det er litt av det problemet med at, fordi at ATC, på en måte ikke skal se deg på 10 miles, og så neste gang så er du plutselig på 5 miles, at han hopper til den, ikke sant? Det blir veldig urealistisk for den siden også.
Okie dokie. Det var veldig lite spennende der. Jeg kan skru opp terrain litt. Shit out. Og så kan du jo da selvsagt den der hackinga ha litt med OBS å gjøre også. Som jeg bruker nå til å ta det opp. Og så videre. Så, men disse skyene her. Det et eller annet som rart her, altså. Det sånn ute også? Det oppi der. Det et eller annet rart her, altså. Nei, jeg er ikke helt fornøyd. Også se her, det jo... Er det Starship I Star Wars? Ja. Ah. Ok. Der, akkurat der på skyer, Microsoft 100 ganger bedre enn X-Plane også. For X-Plane, og været I X-Plane, det har vært et problem siden jeg begynte med X-Plane I hvert fall. Det crappy opplegg. Men igjen da, hva har de med? De har en eller to stykker som sitter hjemme I sofaen sin og programmerer dette her. Ingen fabrikker, ingen kontorer, kanskje maks 20 ansatte eller noe sånt, 30 kanskje. Det ikke mange I hvert fall. Så, men I hvert fall, den burde hatt et lite team egentlig som jobbet på graphics. Ikke bare en person. Eller to. Ok. Det var min siste rant, kan man si. Som sagt, veldig takknemlig for alle følgere jeg har hatt. Jeg kommer nok til å la videoene stå litt der enn så lenge. Så hvis noen har lyst til å laste ned noen videoer, så bør de kanskje gjøre det. Enn så lenge I hvert fall. Muligens jeg kommer til å fjerne dem etter hvert. Så det får vi se på. Jeg kommer I hvert fall til å stort sett holde meg til Discord. Kanskje noe få sosiale plattformer som jeg nødt til å følge, egentlig, og nødt til å holde på med. En del grupper der. Så ja, jeg kommer nok til å bli å finne litt rundt. Det gjør jeg. En del gruppefløyter og sånne selvsagt blir det jo alltid tid til etter hvert. Men da det jo en morsomt da. Da kan du jo liksom prøve litt forskjellige ting og kjøre på med det morsomme. Men alt har sin tid. Alt lånt. Alle tider vil til slutt stoppe. Sånn at det en tid for alt, for å si det sånn. Og jeg kjenner nå, og føler på det nå, at jeg mangler den motivasjonen til å fortsette med dette her. Oi, helst ikke når vi skal vinne igjen nå, snart. Ok, nei, ja, vi bare snart på topp 80%, ja. Jeg pleier å sitte og prate meg vekk litt her, så da... Da blir det fort sånn at han ikke følger med. Skal vi se. Nei, så vi nærmer der, så da kan vi gå inn her, og så kan vi velge kostindeks 36 igjen, så vi får opp litt fart. Så den grei. Tilbake igjen på den. Jeg vet ikke om dere ser hva som står her I hele tatt. Helt greit. Forhåpentligvis ser dere litt I hvert fall. Og som dere ser her, her det altså skyer overalt, og det skal ikke være skyer overalt. Så været I X-Plane her helt på jordet.
Og det blir bra I 2006. Får jeg håpe. Det jo vel sagt nå I X-Plan 10, X-Plan 11 og X-Plan 12. Men I hvert fall de har sagt at det skal komme I 12.06 oppdateringen skal det komme være. Så da stod vi på det. Der flight level 340, så da skal vi sette den væralarmen til nedover. Der mener jeg, og den traffic ned til, eller tickets ned til below. 220 der, alt greit. Kan få inn litt oppdatert vær også. Hvis vi da går inn på skal vi se, Atsu og VX meter. Blir også kult når ATIS begynner å fungere med VATSIM, sånn at du får opp VATSIM ATIS også. Jeg vet det ikke fungerer enn så lenge I hvert fall. Skal vi se Molde New der. 040 at 9. Few clouds 3005, scatter 5005, temperatur 6, QNH 1031, print. Ok, så performance. Approach 1031 der. Vind venter jeg med, det ikke noe hvis vi gjør noe med ennå. Alt andre ser greit ut. Okidoki. Og secondary, delete vi den. Copy active. Og så arrival der på... Så localize Zulu vi. VP2-mic og erper. Legger den bare det som en sånn... ML25 og 5 miles. Så bare legger jeg det som en backup, holdt jeg på å si, eller som en alternativ hvis vinden plutselig skulle snute. Ok, så en visual approach. Perform approach on a nominal 3% glide slope as per published final poppy. Slope applicable, blah, blah, blah. Visual shall be brief so that the crew share a common plan on how this maneuver will be flown. The crew shall consider the risk associated against any operational gain associated with a visual approach. If conducted visual approach to an ILS good runway, an ILS approach should be selected in the FMGS and properly sequenced so the lateral and vertical guidance is available to the flight crew. Push the LS button, the LS push button shall be selected on and glide slope deviation monitored by the down. Okay, så du, på en visual så flyr du ifølge, altså med ILS-en. Uten flight director og uten uten autopilot og uten autotrottel. Og FPV, altså burden på. Skal vi se, vi skal ned en til 100 her. Vi skal sette autobrake medium. Og top of climb altså da 7 nautiske mil igjen. Fortsatt røffelig 122 der. Skal vi se, har vi tatt inn landing der? Det har vi ikke gjort. Reset.
64, nei 62,4 var ikke det? 62,4. 62,4, det ligger der. Dry. Vinden var, fankeren var vinden var da. Molde. 9 knop. Ja. 9. Computer har vi I hvert fall den enn så lenge. Det står jo faktisk der 7 knop på det var. Sånn. Computer. Ok. Skal se litt på den der. Nå det 1 minutt igjen. Og der den. Ser den stikke fra oss litt her profilen. Helt greit. Skal vi se. Tar vi ikke framesen her. Sånn. Du ser det skyer overalt. Altså, så det akkurat som du flyr på sånn lag av skyer. Det helt idiotisk. Det skal ikke være skyer her I hele tatt. Nå skal jeg sjekke vindy for sikkerhets skyld. Så jeg ikke tuller med det jeg sier. Vindy. Og ja, det riktig nok skyer her, ja. Ok. Det faktisk ganske mye skyer også. Og lave skyer da. Det faktisk lave skyer også. Så det ligger et snøgreie der. Utenfor så det blå himmel og sol, så det stemmer jo. Molde, vi skal få sol innbanen. Se som det et eller annet som slutter her borte. Så får vi bare håpe på det. Ok. Det litt mørkt der, men vi tar opp den der. Ok. Alt ser forholdsvis greit ut. Ofte litt sånn vemodig også, vet du, å tenke på at det siste flighten med alle dere. Håper du setter pris, eller I hvert fall kanskje noen har satt pris på disse filmer jeg lager. Mesteparten har kanskje ikke gjort det. Dem om det. Meg om det. Han trenger ikke like alt på, som finnes på YouTube. Men, tja, sånn det bare. Det en tid for alt. Kanskje noen har lært av det. Det det jeg håper på, at det faktisk noen som, at jeg kan ha bidratt med litt erfaring til at noen kanskje har lært alle mine feil. Jeg vet I hvert fall at jeg har sagt mye rart og sagt mye feil når jeg har laget disse filmene, men det, sånn det. Man sitter og har 8 ulike tanker I huet samtidig, og ja, ordet stokker seg kanskje litt grann. Så, men det har vel kanskje gitt en liten skjerm til kanalen, sånn at, ja, det gir det litt særpreg, kanskje. Hvem vet, kan jo hende at jeg finner på å streame en gang I fremtiden, eller ikke. Hvem vet. Akkurat nå, fremover, så føler jeg at jeg har fått litt nok, og skal da etter hvert heller bare fokusere på å ha det gøy, altså når jeg holder på å lage ting til X-Plane og Flight Simulator, Microsoft Flight Simulator oppå si siden 1999 ish og ikke tjent en eneste krone på det så ja Jeg føler jeg gitt nok til fellesskapet I løpet av de årene der. Det ganske lenge. Så nå skal jeg fokusere litt på meg selv. Lage det jeg har lyst til å lage. Bruke det jeg har lyst til å lage. Og fly dit jeg har lyst til å fly. Og ikke tenke på at det noe jeg må gjøre. Enten det ene eller andre. Ikke noe schedule. Annet enn I flyet. Så har du lyst til å være med på noen gruppeturer etter hvert, så gi meg et lite vink. Kanskje vi får til et eller annet der, tenker jeg. Så, ja, sånn blir det med den saken.
25.000 fot, det går jo sakte og sikkert nedover. Ser ut som det begynner å brake opp litt der. Skyene har I hvert fall blitt litt bedre, tror jeg. Vi ser ikke den veien der. Ser vi den veien der? Ok, det var I hvert fall veldig skarpt lys. Bright light, bright light! Ok. 10.000 fot der. 38 minutter I lufta. Nei, 26 minutter I lufta. 26 minutter I lufta. Og 38 minutter fra gate. Skal vi se, temperaturen her altså. Minus 41, så det ikke noe anti-ice her. Men det ser ut som alt, hele planeten dekket av skyer, så da må vi helt sikkert... Forvente litt rann I hvert fall. Jeg tror ikke det noe værradar heller her. Jeg har ikke sett værradaren I Toliss på lenge. Men igjen da, nå har ikke jeg terrainradar heller da, så jeg vet ikke om det det som... Mener det at Toliss ikke har at de har lagd sin egen terrengradar? Eller egen værradar, skal jeg si. Terrengradaren fungerer. Værradaren gjør det ikke. Men altså hvis skyene slutter her, noe jeg håper på at det gjør, så stemmer det ekstremt bra med virkeligheten I hvert fall. Da ser det faktisk bare ut som det ligger litt rann dis over der, altså. Så hvis jeg gjør sånn her nå da, skal vi se. Så har vi altså da, ikke den, men vi har DK V-pull 3 Lima der. Så flight level 140, og så Evelyn det 100. Og så det ML 520, så det 7000. Max 5800 I høyden her, for det jo på grunn av sektoren der. Du kan jo for så vidt tegne også hele denne sirkelen her I FMC-en. Ikke noen problemer I hele tatt. Og så det da via VAVOP, som vel også den tingen der, tror jeg. Ok. Har litt tro på at det løsner opp litt her. Det I hvert fall an å håpe. Så vi skal vel bort dit, vil jeg tro. 30-25, altså det et eller annet som veldig rart altså med den simen her. Hodebry. Allikevel så synes jeg den bedre enn alt annet på markedet. På enkelte områder. Eller mange områder. På mange områder så ser det jo helt jævlig ut også. Så det jo litt sånn artig grann her. Ja. Da begynner den å hakke. Ikke der. Ok. Litt turbulens, kanskje. Det I hvert fall ikke noe oppklaring av skyer her. Det helt sikkert. Skal vi se. LS og terrain skal jo forsøke å være på.
QNH 31 der. .40 at 9. Temperaturen er 6, og alt ser riktig ut der I hvert fall. Ok. .16:49 var vi over V-pull. Ups, et takk for langt. .49:43, ok. 43 der, skal vi se, ok. V-pull 30 minutter, ok. Ser godt. Ser I hvert fall ikke ut som en visual enn så lenge I hvert fall. Men vi altså på vertical-profilen. Veldig mørkt. Ok. Jeg har ikke denne radioen her på igjen. Skal vi se, sånn. Trust. Ok. Jeg vet ikke om dere så noe av den I hvert fall. Nei, jo ikke det. Dessverre. Jeg går jo sakte og sikkert nedover dette grann her da. Molde 10975, så den grei. Skal vi se, VAV opp 5008, 7000 blir da neste, og så 5008 på VAV opp. Og så går vi da inn til ILS-en her, via Bigdu, VVAX, nei, VEXAP, 4006, 3008, som blir da plattformhøyden vår I dag. 3,1 grad glide. Arena transition missed over fra GNS required. Ok. 2330 fjellet der. 7200 I hele sektoren. Så den jo for så vidt greit. Vi passerer det punktet der. Molde Traffic, skal jeg nevne 812 on the V-pull 3 Lima, ILS 07, ETA 1707 Zulu, passing flight level 110. Jeg på frekvensen, ikke sant? Og kanskje litt høyt også. Yes! Og temperaturen minus 20, så vi kan sette på litt grann anti-ice. Ja, forstå. Kan vente litt grann med denne. Litt sånn sketchy den der anti-icen som her. Det litt sånn løse kumulus-skyer her, altså.
Ok, flight level 100. Alt ser greit ut der. Seatbelt sign er on. Constraints og constraints er på. Standard sit. Og NO30 var det ikke det vi kom frem til. Just NO30. Hakka litt der. Ok, det her FPS'en er jo der da. Stå sånn til for å skal ha et lite bilde eller noe sånt, tenker jeg. Akkurat som bakken ikke oppdaterer seg ordentlig. Veldig snodig. Jeg så det hadde kommet ut noen nye skjermkortdrivere, så kanskje det hjelper. $7,000, og hva var neste vare? $5,800. Vi er 33 nautiske mil unna, røffelig rundt 2015, så aktiverer approachen. Det er veldig disaktig vær, synes jeg. Veldig skeptisk. Det er sketchy, mener jeg. Det er et eller annet som er her i forhold til, hva skal jeg si, 12.05-betaen. Beta 3, tror jeg hadde sist. Så føltes faktisk mye, mye raskere ut, altså. Kan hende det hjelper å slette shader-cachen litt, sånn. Litt for mye skyer her. Ikke noe ILS inne her heller. Snodig. The crew shall consider the risk associated against any operational gain associated with a visual approach. Så har vi noe gain. Gain er jo noe annet enn litt annen type flyning. Gain er vel egentlig ingenting. Mye høye fjell. Safety first, folkens. Var det 4008 jeg sa? 4006-3008. Og flap 1. Og vi er nå inbound, så... Og så ser ikke det der så veldig bra ut. Vi kjører en vanlig ILS der, altså. Dessverre. Approach. AP2, CAT3, dual, AP1, AP2. Throttle idle. $4,006 blue.
Oi, hva som skjer med farta der da? Fikk jo noe et eller annet der. Det var et eller annet veldig rart med farta vår. 2500. Ja, farta vil ikke... Ok, flight director 1, flight director 2 av. AP 1 off. AP 2 off. Den grei, da ble det en visual allikevel da. Oi! Fart. Et eller annet som skjedde at han hadde låsa der, altså. Skal vi se. Sånn. Bird on. Flap 2. Molde traffic, Scandinavian 812, established on a visual approach for, for runway 07. Skal vi se, jeg får på noe lys her, må vi ha på også. Sånn. Utenfor her. Ser jo kun ut av vinduet nå. Skal følge deviationen egentlig innbanen det her. Ok. Det litt høyt ennå. Gear down. Her har vi jagge, seile og flyplassen. Nei. Stadion, mener jeg. Satt jo helt stille her. Flap 3. Han er ikke helt god på speeden her, altså. Skal vi se. Ikke helt god på speed, nei.
blåser litt fra siden der dere gjør. Må ikke helt det mest siste stable approachen her. Ok, ned skal vi. Det det siste jeg gjør, ja det for så vidt det siste jeg gjør også. Flaps full. Ser nå kun på papi. 500 above. Minimum. Da var det et eller annet vindskjer på slutten, ja. Hei, dundrende avslutning på denne turen, da. Det et eller annet gært med speeden, altså. Ok. Det et eller annet rart med speeden på det flyet her nå, altså. Akkurat som han ikke taklet den siste oppdateringen. Veldig, veldig snodig. Is på rullebanen? Ja, det vet jeg ikke. 6 grader og is? Nei, det tror jeg ikke. Yes, yes, yes. Velkommen til Molde. Første startet flighten ditt, og siste vi avsluttet flighten ditt. Jeg tenker det helt greit. At ikke dette ble like bra. Eller bedre. Autotrottel og fe, altså den grei. Yes! Nydelig farver i hvert fall. Det et eller annet som ikke helt bra med den der, altså. Det jo bare en beta det jeg flyr nå, da. Det ikke noe full versjon av X-Plane. Så ha det i betraktning. Bugs og vil bli oppdaget. Det finnes ikke en beta som ikke har bug i seg. Men en frivillig å prøve disse betaene. Skal vi se, 3080, altså den kommer jeg å se. Ups, må jeg følge med hvor jeg kjører den. Default flyplass. Ok, strobes off, lights off. PAX 2 off. Hva dette for noe da? Her var det jo veldig uflatt, for å si det sånn. Vi tar denne her, så vi ferdig med det. 7. Hva var det som hadde... 7-eren var det... Jeg husker fanken ikke. Alan Shearer hadde ikke en 7.
Skal vi se. Ikke noen folk som guider deg inn her heller. Det står en eller annen sånn teit... Jeg skjønner ikke hvorfor folk som lager disse her resinerene her skal plassere ut alt sånn dritt på der. Sånn som her, funkeren. Vi vil sånn ha baggage-vogner der. Hvordan skal pushback-bilen komme en dag, du? Dette er det jeg kaller for ekstremt dårlig design. Dette er sånn som irriterer meg. Sånn, tenker jeg. Ok, greit. Parking brake is set. Den er grei. Skal vi se. APU bleed on. Motora av. Zipper sign off. Beacon off. Pumps off. Tror jeg faktisk må se på den der opp og si disconnecte fra Vatsim. Se litt grann på den der reprisen da. Men jeg faktisk ikke sikker på hvordan det fungerer i med den OBS-en. Så om det går. Ja, satser på det. Det er i hvert fall Molde stadion. Speed opp litt rann. Det var veldig urolig vind altså på vei ned der. Du ser jo hvor mye jeg jobber. Og så var det et eller annet som skjedde der altså. For plutselig så datt det ned. Og det skjedde et eller annet akkurat rett over her. Der var det et eller annet som skjedde. Og så datt jeg plutselig rett ned. Må jo være tidenes landing. Oi. Skal vi se. Gå tilbake. Var vi? Vi var vel... Det var ikke nærheten av en sånn wingstrike eller noe sånt. Nei, da vi var langt unna wingstrike. Ok, med mindre ikke en god landing, for å si det sånn. Ok. Vi tar med oss den, og så får jeg bare si at det har vært en absolutt glede. Nå ser jeg på noen musikk her også. Absolutt glede å kunne levere videoer til alle dere, både på ønske og ikke ønske. Det viser seg det at når man har tid og lyst, så går alt an. Og tusen hjertelig takk for at dere fulgte kanalen. Tusen takk til de som er og var på Discord. Og så sees vi i lufta etter hvert. Velkommen til Molde, og takk for meg.